Ordfører og kommunestyret, takk for invitasjonen. Jeg er invitert hit fordi jeg leder noe som heter KS Eiendomsskatteforum. Dere vet jo det at alle kommunene er medlemmer av KS, som i dag heter kommunesektorens organisasjon. Og KS har en del fagforum der det frivillig var medlem i blant kommunene. Og det største fagforumet er da KS Eiendomsskatteforum, der det i dag er 322 av landets kommuner som er medlem. Og jeg har vært leder av fagforumet de siste 6-7 årene. Og forumet er da ca. Ja, 13 år nå. KS Eiendomsskatteforum sin oppgave er ikke å være en slags pådriver for eiendomsskatt. KS Eiendomsskatteforum sin oppgave er å bistå de kommunene der kommunestyret har vedtatt å innføre eiendomsskatt i en eller annen form. Så det er viktig at dette instituttet for eiendomsskatt blir forvaltet på en ordentlig og korrekt måte, og dermed, og det er den viktigste oppgaven for KS Eiendomsskatteforum og bistå kommunene. Så dermed har vi da brorparten av de kommunene som i dag har eiendomsskatt er medlemmer i forumet. I dag er det ca. 365 av de 428 kommunene som har eiendomsskatt i landet. Det blir jo færre etter hvert kommuner. Ikke sånn eiendomsskatt, men totalt. Jeg har jobbet med eiendomsskatt i veldig mange år. Jeg har vært økonomisjef på Sortland ganske lenge, og så var jeg rådmann i Ibestad kommune frem til for 2 år siden. Og da sluttet jeg som rådmann og ble pensjonist, trodde jeg. Jeg må bare si det sånn at i disse tider må jeg bare legge til at jeg sluttet frivillig som rådmann. Jeg prøver å si det sånn at det er bare en yrkesgruppe som er mer utsatt enn rådmenn når det gjelder stilling, og det er trenere i elitedivisjonen i fotball. Men etter jeg sluttet og ble pensjonist, så ble jeg ganske raskt banket inn til kommunen igjen som det som heter rådgiver, og da betenker jeg meg rett at jeg skulle kalle meg, gi meg en titel, og da kaller jeg meg for juniorrådgiver. For de fleste som går over fra en høy stilling til en lavere stilling, så skal de være seniorrådgiver. Og jeg tror jeg vil landes eneste juniorrådgiver. Så det fungerer bra, så jeg er nå en slags økonomisjef i Ibestad kommune, og jobber delvis på Ibestad, delvis på hjemmekontoret. Men når jeg er her i Øksnes, så må jeg jo si at den første jobben jeg hadde som 19 år, det var i Øksnes kommune, og det er 46 år siden. Da jobbet jeg på teknisk etat, der Edvard Bjørne var teknisk sjef, og Astrid Arnsen var kontorsjef, og Finn Knudsen var ordfører, i hvert fall delvis. Han var jo på Stortinget også. Og da jobbet jeg 2 år som kontorassistent på teknisk etat, før jeg fant ut at jeg skulle ta videreutdanning. Og da var jeg så heldig at jeg fikk jobbe 2 somre også i Øksnes kommune. Og for å spare penger, så bodde jeg på rådhuset. Jeg bodde nede i kjelleren på et tavlerom. Der jeg var satt inn i en sofa pluss et kjøleskap. Jeg ble vekk 5 morgen av Svein Ding, som var vaktmester, kom på jobb. Det var en veldig praktisk ordning. Kort vei til jobb. Og rimelig husleie. Og jeg må bare si det også, at jeg husker med glede de årene tidlig på 70-tallet jeg jobbet i Øksnes kommune. Øksnes eller Myhre var et utrolig åpent samfunn. Jeg vil påstå at i løpet av de 2 årene jeg var, så kjente jeg omtrent alle som bodde på Myhre. Du bodde jo selvfølgelig litt mindre folk da for 40 år siden enn i dag, men det var utrolig artig å være på Myhre og jobbe på. Og være i dette åpne samfunnet der de ønsket folk som kommer flyttet til, velkommen. Jeg må si det sånn at det er ganske forskjellig til Ibestad. Men det er en annen sak. Men ok, det var eiendomsskatt vi skulle snakke om. Så trenger jeg å bruke, er det mikrofonen her? Trenger jeg å bruke mikrofonen? Hør dere meg? Og så har jeg søkt at, siden det satt av ganske lille tid, så kan vi ta spørsmål underveis, så blir vi litt mer sånn levende og litt mer aktivt, så ikke jeg bare står og prater. Så jeg går ut fra det at de kan være rett om handen, så kan jeg stille spørsmål, trenger ikke gå via noen ordførende da vi er såpass. Og vi er gjerne litt uformelle, så jeg sier det stiller bare spørsmål nå, mens det er, så det er ikke sikkert at dere, neste gang dere skal debattere, så har dere alt klart. Og så, da jeg sier debattere, så det er ikke noe vits å ta debatten nå og diskutere med meg. Ta heller å gjemme de gode pengene og prate på eiendomsskatt til dere skal debattere med hverandre. Men jeg vet jo av erfaringen jeg har vært på kommunestyret tidligere at de er veldig interessert i å debattere det.
Men det gjør noe heller poengene til senere. Stil heller spørsmål. Ok. Og jeg vet at denne her foredraget, den forpresentasjonen er lagt ut på nettet, så det er tilgjengelig. Ja, da går jeg i gang. Det er jo ikke tvil om det at all inntekt vil styrke kommuneøkonomien, og det samme også med eiendomsskatt. Eiendomsskatten er også en sikker og stabil inntektskilde, på grunn av at i utgangspunktet så står den fast i 10 år. Endringen er hvis det kommer nye skatteobjekter, eller det skjer endring i loven. Og så inngår det ikke i inntektssystemet, og det er kjempeviktig. Vær klar det, for det betyr at hver krona som kommer inn i eiendomsskatt går til kommunen. I motsetning til formue- og inntektsskatten, der er en utjevning, og der kommunene bare får ca. 30% av den formue- og inntektsskatten. Ja? Du sa at eiendomsskatten står fast i 10 år. Ja. Betyr det at hvis man blir innført nå, så kan vi redusere den for eksempel 2-3 år? Altså, det var bra du sa, det var litt upresist. Når man først innfører det, så får man ikke sånn konjunktursvingning enn det at den går opp eller ned på grunn av det at det skjer et eller annet med for eksempel konjunkturene, eller det skjer noen andre endringer. Altså, innfører man eiendomsskatt, så står den så lenge kommunestyret har vedtatt det. Selvfølgelig så kan man fjerne den og endre den i løpet av de årene. Men det er ikke, hva skal jeg si, det er ikke noen ytre påvirkning som gjør at den blir endret. Det er kommunestyret selv som kan endre det. Og så er det en frivillig skatt. Og det er kommunestyret som bestemmer, ingen andre organ. Og så er det en viss lokal styring og medbestemmelse når det gjelder innretning med eiendomsskatt, i motsetning til formue- og inntektsskatten, der alt blir bestemt av staten eller Stortinget. KS har en definisjon av eiendomsskatt, det sier at det er frivillig lokal skatt som ikke inngår i inntektssystemet. Og det har KS kjempet hardt for at det ikke skal inngå i inntektssystemet, for da får man en utjevning mellom kommuner, selv om det er mange som ønsker det. Vi vet jo det at det er noen rike kraftkommuner som har veldig høye inntekter ifra eiendomsskatt. Jeg tror nok det at byråkraterne i Finansdepartementet kan godt tenke seg til at eiendomsskatten inngikk i inntektssystemet, for da fikk de styring med disse pengene. Men disse midlene styrer kommunene selv. Og det ønsker KS at det fortsatt skal være sånn. Ja. Det er alltid negativt å innføre en skatt, pålegge skatt på innbyggere og næringsliv. Det er det klart det negative. Og innfører man eiendomsskatt, så er det noen som må betale, og de må betale mer enn de har betalt i dag. Så blir det spørsmålet mange, er dette negativt i en konkurransesituasjon? Og når jeg sier konkurransesituasjon, så er det, når vi har konkurranse, så er det konkurranse om å få innbyggere til å flytte til kommunen, og få næringsliv til å etablere seg. Det er de to konkurranseforholdene som kommunene sier mellom. Så det kan man nok svare ja til, at det er klart at har en kommune en høyere skatt enn kanskje en annen kommune, så kan det være negativt. Men så må man også se det i et sammenheng med et kommunes tjenestetilbud. For det er ikke bestandig at den som skal flytte til en kommune eller etablere seg i en kommune, hele tiden tenker på hvor mye skatt han må betale, eller hun må betale. Men kanskje også stille spørsmål, hva slags tjenestetilbud har denne kommunen å tilby meg og min bedrift, eller min familie? Og da blir jo svaret kanskje ja, på grunn av det at kommunene har mer inntekter på den eiendomsskatten de kan bruke til å gi et bedre tjenestetilbud, som gjør at det blir mer attraktivt å bo i kommunen. Men dette er jo den evige diskusjonen man har om eiendomsskatt. Og så vil eiendomsskatten helt klart kunne medføre forskjellsbehandling, i og med at det er en frivillig skatt. Og du får en forskjellsbehandling mellom kommuner. Noen kommuner har eiendomsskatt, noen har ikke, og noen har forskjellig innretning på det, og forskjellige satser. Og du vil også kunne medføre forskjellsbehandling mellom innbyggere i en kommune, utifra hva slags innretning man har på eiendomsskatt. Men dette er jo egentlig forskjellsbehandling som lovgiver har bestemt at det skal være mulighet for kommunene å ha. Altså det har litt med det kommunale selvstyret. Videre, takseringsarbeid, skal man innføre eiendomsskatt, så må det utføres en taksering på forhånd. Og det vil medføre kostnader. Jeg skal komme litt tilbake til det etter hvert. Det kreves en årlig oppfølging, der kommer nye objekter, spesielt kanskje en kommune som Øksnes, der det skjer ganske mye, så er det stadigvæk nye objekter som kommer, og man må foreta en ny taksering av de nye objektene. Og så har vi en lov, eiendomsskatteloven, som er til dels en tung lov. Den er på veldig radikalt nynorsk. Så det er negativt. Det er årlig klageavgang, som også medfører saksbehandling.
Og man må også se eiendomsskatten i en skattepolitisk sammenheng, der man ser formuesskatt og eiendomsskatt i en sammenheng. Ja, altså, hva er begrunnelsen for eiendomsskatt? Det har vært opp gjennom tiden veldig mange forskjellige begrunnelser, men det, i 1996 så var det et utvalg som var ledet av professor Fredrik Zimmer, som hadde til oppgave å komme med forslag til ny eiendomsskattelov. Nå kom de med forslag, men det ble ikke noe eiendomsskattelov, på grunn av det at eiendomsskatt er såpass omstilt på Stortinget at det innstillingen ble lagt til sies. Men de hadde en forklaring eller begrunnelse for at kommunene skulle innføre eiendomsskatt, og det var rett og slett så enkelt at kommunene trenger inntekter for å gi et godt tjenestetilbud. Eller for å si det sånn at noen kommuner er i den situasjonen at man har nedgang i folketallet, at man trenger økte inntekter for å opprettholde det tjenestetilbudet man har i dag. Så rett og slett, det var den enkle begrunnelsen for eiendomsskatt. Og det synes KS i dag også er en helt naturlig og grei begrunnelse, og at man ikke trenger å se på andre begrunnelser. Der er eiendomsskatteloven ganske fleksibel. Når det gjelder innføring av eiendomsskatt, så har man 7 forskjellige utskrivningsalternativer som kommunestyret kan velge med. Det er kommunestyret som en av dem som bestemmer om kommunen skal ha eiendomsskatt. Det mest vidtgående alternativet er at man skriver ut eiendomsskatt i hele kommunen. Og det kan jo si at sånn som situasjonen nå, så er det de kommunene som skriver ut eiendomsskatt eller gjør endringer, så skriver de ut i hele kommunen. Og det er utifra det at man skal unngå forskjellsbehandling. Men så kan man skrive ut eiendomsskatt i områder som helt eller delvis er utbygd på byvis, eller der slik utbygging er på gang. Og det er en bestemmelse som nesten ingen kommuner bruker i dag. Dette er byvis. Nå må vi si at det på byvis er noe annet enn det lovens betegnelse av byvis er noe annet enn det som vi tenker om en by. Hvis kommunestyret i Øksnes har valgt dette alternativet, så vil det antagelig ha blitt eiendomsskatt kun på myrområdet. Alsvåg vil nok ha vært kan ha diskutert, selv om jeg tror folk i Alsvåg er ikke så helt sikre på at de bor i en by. Så kan man innføre eiendomsskatt kun på verk og bruk. Og da får man et spesielt beløp. Hva er verk og bruk? Jeg tenkte jeg skulle ta den med det samme. Hva som er verk og bruk. Og begrepet er fra eldre lovgivning. Fra den første eiendomsskatten kom i 1881. Og det har vært gjenstand for tolkninger og utvidelser av det begrepet. Men en enkel definisjon, det er en eiendom der det foregår en form for produksjon. Og da kan vi eksempel, fiskeforedling er jo et kjent begrep i Øksnes, selv om dette med produksjon på fiskebruk er noe annet enn før i tiden. I dag er mange fiskebruk er jo bare mottak. Så der kan det bli en definisjon. Så har du industriproduksjon. Kraftverk, kraftlinje og teleanlegg er regnet som verk og bruk. Oppdrettsanlegg er verk og bruk, eller i hvert fall behandlet som verk og bruk i loven. Og vindmølle er også verk og bruk. Dersom kommunen innfører eiendomsskatt i hele kommunen, så skal det være eiendomsskatt i hele kommunen. Og da er dette begrepet verk og bruk ikke så veldig aktuelt. Det er kun en ting som er viktig. Og det er at en bedrift eller en eiendom definert som verk og bruk, så kan de også ha produksjonsutstyr som skal eiendomsskatt. Det er kun verk og bruk som vil få denne produksjonsutstyr. For å ta en sånn definisjon, så er hoteller er ikke verk og bruk. Hoteller er næringseiendom. Så vil få to typer eiendom fra verk og bruk, og så vil få næringseiendom. I utgangspunktet skal de behandles på samme måte, men verk og bruk kan ha produksjonsutstyr som skal eiendomsskatt. Ja, vær så god. Det er jo en veldig stor fiskerikommune med en veldig stor fiskeflåte. Vil fiskefartøy bli gjenstand for eiendomsskatt? Nei. Det er, hva skal jeg si? Svaret er nei, så jeg trenger ikke å begrunne det. Vi går tilbake. Det var et alternativ at man kan innføre bare på verk og bruk. Man kan innføre på verk og bruk og næringseiendom. Og det betyr at hvis man bruker de alternativene som annet, så ønsker man da ikke skrive ut eiendomsskatt på boliger og fritidsboliger, men man skriver ut da på næringsverksomhet. Og det motsatte, hvis man ser på det siste alternativet, eiendomsskatt hele kommer unntatt på verk og bruk og næringsinnom. Da kan man gjøre det motsatte, da kan man skrive ut eiendomsskatt kun på boliger og fritidsboliger, og så skjermer man da næring. Og så har vi dette med utbygg på
på byvis, og det skal ikke jeg si så mye om, for det er et alternativ som ja, omtrent ingen kommuner bruker i dag, og jeg kan ikke tenke meg til det hvis... Ja, nei, det er ikke et aktuelt alternativ. Så kom det et nytt alternativ for taksering som kommer fra 2014. Det betyr at kommunene kan bruke den såkalte ligningsverdien. Altså ligningsverdien, det er jo den som når det gjelder... Dette gjelder kun boliger. Kun boliger. Ikke fritidsboliger, ikke næring, ikke verdsforbruk. Kun boliger. Der kan kommunene bruke den såkalte ligningsverdien som grunnlag for taksering. Og ligningsverdien er noe som står på... hva heter det? Heter ikke selvangivelsen, heter det skattemelding, ikke det det heter det. Der står det en verdi på boligen til alle de som eier en bolig. Og det er den som da skal danne grunnlaget for eiendomsskatt. Forskjellen på den og en kommunal taksering, som en annen alternativ som har vært i alle år, det er at ligningsverdiene de endrer seg hvert år, for de baserer seg på omsetningspriser to år før. Altså, som vanlig ligningsprosess, det er sånn at de fleste baserer seg på historiske data. Sånn at det betyr at bruker kommunestyret ligningsverdier som grunnlag for taksering av boliger, så vil da eiendomsskatten endre seg hvert år, enten opp eller ned. Og i de fleste tilfellene, eller i de siste årene, så har den boligverdien bare gått opp. Så det vil bety en økning. Den store fordelen med det er at kommunene vil spare takseringskostnader. Jeg skal komme tilbake til kostnadene også. Og det vil være statlig klagebehandling på den eiendomsskatten på boliger. Der er noen ganske store ulemper. Og den mest, kanskje den største ulempen er at det henter opplysninger fra ikke kvalitetssikre registrer. Og det er ingen skjønnsmessig vurdering her av denne eiendommen eller disse boligene som takseres. Jeg skal se litt mer nærmere om det. Altså beregningsmetoden er at ligningsverdi ganger 4 ganger med 0,8, det gir takst. Altså er ligningsverdien på en bolig en halv million, så vil det, skal den ligningsverdien ganger med 4, altså 2 millioner ganger med 0,8, 1,6. Så i dette tilfellet, den boligen som har en ligningsverdi på en halv million, 500 000, vil få en takst som skal danne grunnlag for eiendomsskatt på 1,6. Millioner. Så det betyr det at alle dere som eier en bolig kan gå hjem i dag og se hva vil taksen på min bolig bli hvis kommunen bruker det alternativet. Litt videre ulempene. Dette registret, eller denne opplysningen som skatteetaten har, det blir basert på en egen erklæring fra, som alle husere gjorde i 2009-2010. For da fikk alle husere beskjed om at nå skulle denne formues, eller ligningsverdien, beregnes på en ny metode, og alle blir bedt om å foreta en oppmåling av huset sitt, eller boligen sin, eller leiligheten sin. Det var nok litt problemer for enkelte, for blant annet så ble man operert med noe som heter PERO. Og for de fleste så var dette et ukjent begrep. De fleste kjente noe bruksareal, som var den vanlige metoden som man hadde brukt i, som kommunene bruker. Så mange hadde nok problemer med å måle opp boligene sine korrekt. Og det var også da en aksjon fra for eksempel Huseiernes Landsforbund at nå måtte alle være forsiktige med hva de oppga her. For nå skulle staten skrue til skatteskruer. Og vi har jo sett i ettertid at det blir mye feil på den oppmålingen der. Jeg har jo mest tanke på at noen brukte en 2-meters målestokk i stedet for en 1-meters målestokk og målte opp. Men det er kun eier som kan måle opp det, og det er ingen andre som har gjort det. Så vi har sett i ettertid at det blir mye feil i arealgrunnlaget. Og arealgrunnlaget er den viktigste beregningsfaktoren for å få fram disse ligningsverdiene. Og det blir også spådd at det da skulle komme en storm av protester mot de nye ligningsverdiene. Men det skjedde ikke. Og grunnlaget var det at for de aller fleste så betydde dette ingenting. For det første så hadde de fleste av oss såpass mye gjeld, og så var det såpass stort bunnfradrag at ingen fikk formuesskatt. Dermed så har ingen brytt seg særlig om det som står, den ligningsverdien som har stått. Og så var den også veldig lav, den var jo bare ca. 20-25% av reell verdi. Sånn at de fleste har ikke fått noen konsekvenser. Men det vi har sett i ettertid er at det er veldig mye feil. Og vi fra KS, ESET, eller KS Eiendomsskatteforum, så har vi gjort en del undersøkelser
i flere kommuner der vi ser at det er veldig mye feil. Og kommunene har ikke mulighet til å rette opp feilene. Det er kun skattyter selv som egentlig kan rette opp de feilene, sier skattemyndighetene. Og så et annet ulempe er at kommunene får ikke formuesgrunnlag for alle boliger. Det er noen som de har forskjellige årsaker ikke får formuesgrunnlag på. Og da må kommunen taksere det etter kommunalsystemet. Så det betyr at man får to takseringsmetoder for boliger. Og det er så mye som 10-20% av de boligene må kommunen taksere. Og da får man for det første to forskjellige måter å taksere på, og så får man to forskjellige utviklingsløp av den taksen. Jeg sa jo i stedet at disse ligningsverdiene, de endrer seg henhold til hvordan prisnivået har gått i kommunen. Det vil endre seg hvert år i 10 år, mens for å ta kommunetaksering, så står den taksen fast i 10 år. Så da får man en forskjellig utvikling av de taksene, og det er det som er negativt med akkurat å bruke den metoden. Men det viktigste negative er det at vi ser at det er til dels store feil i arealgrunnlaget. Og det er ganske typisk at, for de undersøkelser som har gjort, så går feilene mest en vei. Det er for lavt areal. I dag så er det 265 av landets 428 kommuner som har en eller annen form for eiendomsskatt. Og unnskyld, det skal være 365. Beklager, jeg har bommet kraftig der. Ja. I Nordland så har er det 44 kommuner, og 41 kommuner har en eller annen form for eiendomsskatt. Det er bare Øksnes, Lødingen og Træna, som ikke har en eller annen form for eiendomsskatt i Nordland i dag. 32 av de kommunene har eiendomsskatt i hele kommunen, og 6 har kun på verk og bruk. Og det er disse rike kraftkommunene, som for eksempel Sørfold og Hemnes. Ja. De totale inntekten for eiendomsskatt er 12,2 milliarder kroner. Og den fordeler seg omtrent jevnt mellom boliger og fritidsboliger og øvrige eiendommer, og de og da næringseiendommer og verk og bruk. 12 milliarder, den har økt hvert år. Og den fikk jo en stor økning ifra 2015, når Oslo innførte eiendomsskatt. Ja. Det er kommunestyret som vedtar innføring, og det er kommunestyret som vedtar denne regler og satser. Kommunestyret vedtar utskrivningsalternativ, skal velge blant de 7 utskrivningsalternativene som jeg nevnte tidligere. Kommunestyret vedtar sats, og satsen kan variere mellom 2 og 7 promille, men må alltid starte på 2, og det kan økes med maks 2 promille per år. Men det kan settes ned med mer som 2, men også 2 promille er den laveste satsen, og 7 er den høyeste. Så kan kommunestyret innføre et bunnfradrag, og bunnfradrag er kun på boliger og fritidsboliger. Bunnfradrag er ikke på næringseiendom. Og bunnfradrag er et fast beløp. Så der er det noen kommuner som har valgt å ha et bunnfradrag, og noen som ikke har valgt å ha et bunnfradrag. Bunnfradrag er jo forresten veldig mye fokus i dag, og det er på grunn av at Oslo kommune er saksøkt på grunn av at de har satt et så høyt bunnfradrag. Der er det 4 millioner kroner. Og da betyr det at det er ganske mange som ikke får eiendomsskatt. Det er bare ca. 20% av boligerne som får eiendomsskatt på grunn av at de har så høyt bunnfradrag. Og grunnen til det at det blir det søkt på det, er at det er ikke definert om hvor høyt bunnfradraget skal være. Så de som har gått til søksmål mot Oslo kommune, det er en del huseiere, der de paradoksalt sier at de går til søksmål mot Oslo kommune fordi det er for høyt bunnfradrag. Og paradoksalt er at hvis de tar opp der, og Oslo kommune må sette ned bunnfradraget, så får de jo de høyere skatt. Kan du ta et eksempel, hvis Øksnes kommune har innført eiendomsskatt og setter bunnfradrag på 4 millioner, så har vel ingen som har fått eiendomsskatt. Bolig, og det vil i hvert fall ha vært ulovlig. Bunnfradraget ligger fra 50.000 til 400-500.000. Men det er frivillig om man vil ha det, og det vedtar kommunestyret hvert år i forbindelse med budsjett om man vil ha bunnfradraget. Det har jo en hensikt med bunnfradraget, er at det skal ha en best sosial profil. Det skal bety at de som har de minst verdifulle eiendommene, eller minst verdifulle boligene, ikke skal få eiendomsskatter. De skal bli, på en måte skal bli skjermet. Så kan kommunestyret vedta skattevedtekter, det er en del saksbehandlingsregler som ligger der.
det for så vidt en formalia. Det samme med terminer for betaling. De fleste kommunene fakturerer jo eiendomsskatt sammen med de andre kommunale avgifter, som man får et faktura. Så er det en del fritaksbestemmelser som kommunestyret kan bestemme. Og det skal jeg komme tilbake til litt senere. Også oppnemt kommunestyret medlemmer i taksnemnd og en klagenemnd. Det skal jo være en taksnemnd som skal fastsette som takser. Så kan også kommunestyret vedta en såkalt reduksjonsfaktor. Det betyr det at man vedtar en fast prosent, at alle takster skal reduseres med en fast prosent. Det er viktig, hvis kommunestyret gjør det, så må det vekte av konsekvensene. Konsekvensene, hvis de innfører et reduksjonsfaktor, så vil den stå i 10 år. I hele den eiendomsskatteperioden. For når jeg sier 10 år, så er det den perioden takstene skal stå for de skal takseres på nytt igjen. Og KMS har ikke anbefalt kommunene å bruke reduksjonsfaktor, i og med det at da begynner man opp hvertfall 1,5 kommunestyret fremover i tid, at man har vedtatt denne reduksjonsfaktoren. Da er det bedre å sette en lavere promille enn å bruke en reduksjonsfaktor. Og så står det til sluttet som er viktig. Det er taksnemnda som vedtar takstene. Og egentlig så har, og i utgangspunktet så har ikke kommunestyret noe som helst slags rolle med takstene. Der er taksnemnda helt suveren. Og de kan heller ikke bli instruert om hvordan takstene skal fastsettes. Ja, vær så god. Men det finnes vel en klageordning, så hvis du er uenig i en takstsetting, så kan du vel klage inn til et organ. Hvem det er det? Ja, det er den klagenemnda som jeg har nevnt der. Først har du en taksnemnd som foretar, som vedtar takstene. Så får du en vanlig prosess med klagebehandling etter forvaltningsloven, der første instansen eller underinstansen, som er taksnemnda, behandler klagen på nytt igjen. Eller behandler taksten på nytt igjen etter en klage, får da skattyter fullt medhold, så er den saken ferdig. Får den ikke medhold, så går den videre til klagenemnda. Og så er det selvfølgelig også en siste løsning der, som er i alle, de fleste saker, det er det at skattyter kan gå til søksmål mot kommunen. Det er det vanlige 6 måneders søksmålsfrist. Og det er også mulighet for å klage hvert år på takstene. Bestemmelsen om verdsettelse, den står i eiendomsskatteloven, og den er ganske diffus. Det står der, skal jeg lese, så står det: verdet av eiendommen skal settes til det beløp en må gå ut fra at eiendommen etter sin innretning, bruksegenskap og lokalisering kan bli avhendet for under vanlig salgsforhøve ved fritt salg. Det er den eneste bestemmelsen som står i eiendomsskatteloven om hvordan takstene skal foregå. Men utifra det så kan man lese at det er omsetningsverdi som er grunnlaget for taksten. Det er det som står der med litt sånn krøkkete, radikalt nynorsk, omsetningsverdi. Men det vi vet av praksis, det er det at veldig mange kommuner eller takstnemnder legger seg en del lavere enn omsetningsverdien. De legger på en såkalt forsiktighetsmargin. For man skal jo ikke over omsetningsverdien, det vil være uheldig. Men det er akseptabelt at man ligger litt under. Og for å bare fortalfeste litt sånn, så ligger man nok sikkert på kanskje 20% under omsetningsverdi. Det er en sånn vanlig tommelfingerregel. Men i og med at man takser så veldig mange eiendommer, så vil du aldri treffe helt sånn 100%. Men generelt sett så er det ca. 20% lavere man kommunene prøver å legge seg på. Og det gjelder da selvfølgelig alle eiendommer. Ja. Sakkyndig nemnd, det er da den taksnemnda. Så der det står i loven at den sakkyndige nemnda eller taksnemnda skal sette taksen på grunnlag av forslag fra tilsette synfaringsmenn. Her er igjen et radikalt nynorsk. Men synfaringsmenn, det kan vi oversette befaringsmenn eller befaringskvinner. Altså en person skal ut og befare. Så det som skjer i realiteten er at taksnemnda ikke drar ut og ser på hvert enkelt eiendom, men man ansetter noen personer som går ut og foretar befaring. Og så gir det en del opplysninger til nemnda som da fastsetter takstene i et eget møte. Og det kan være forskjellige kompetanser som befaringsmenn gjør. Det er forskjell på å taksere en bolig og å taksere anlegget til Biomar, eller å taksere kraftlinjen i kommunen. Ja. Som jeg sa, så er det som befaringsmenn, de foretar en befaring, og alle eiendommer skal befares.
Det er et uomtvistelig krav hvis det ikke er inngått enhet mellom skattyter og kommunen om at man har unnlatt befaring. Det er klart at man befarer jo ikke, for eksempel hvis man har en underjord, underjordiske eller noen kabler som ligger på havbåten. Det er jo en viss utfordring å ta en befaring på de, så der trenger man å unnlate befaring. Og det samme med kraftlinje og tillinje heller, for det er lite hensynsmessig. Men alle andre, eller de andre objektene, skal ikke foreta seg befaring. Og de har et system der de tar bilder, og så befarer de eiendommen, og så blir det da lagt fram til taksnemnda som behandler alle disse takstene. Det blir mange takster etter hvert i en stor kommune. Og så klages og avgjøres av en klagenemnd, som vi nevnte. Det finnes også et annet alternativ, der taksnemnda, som ofte er tre medlemmer, drar ut og befarer alle eiendommer før de foretar takst. Det er ingen kommuner som bruker det i dag, for det er alt for tunge. Den sakkyndige nemnda, eller taksnemnda, som er lettere begrep, de fastsetter takseringsretningslinjer. For det må lages noen retningslinjer for takstene, så man skal få ensartet takster og få et system på det. Og der har man muligheten for en lokal tilpasning. Og så skal det være befaring, og så er det flere frister. Men en kommune som innfører eiendomsskatt for første gang, så er fristen 1.7. i skatteåret. Den vanlige fristen er 1.3. når man er kommet i en prosess at man innfører eiendomsskatt. Så er det klagemulighet og søksmål, som vi har vært inne på et par ganger tidligere. Ja, skal jeg se litt om måten man takserer på. Der bruker man data fra den såkalte matrikken. Matrikken var det som i gamle dager heter GAM-register, der kommunene skal ha en oversikt over alle aspekter med en eiendom. Det er tomtestørrelse, bygninger sin utforming, etasje, byggemetode og så videre. Det skal kommunene ha et oppdatert register på, og den er det viktigste registret kommunene bruker som grunnlag for å foreta en taksering. Det viser jo det at veldig mange kommuner har en dårlig oppdatert matrikkel, sånn at i forbindelse med taksering så tar kommunene og foretar en oppdatering av matrikkelen, og det er en ganske stor jobb, så ofte er det sånn at halvparten av kostnadene med taksering er oppdatering av matrikkel. Det er jo egentlig en lovpålagt oppgave som kommunene før senere vil jeg måtte ha gjort, og man får en del andre effekter også at man har en godt oppdatert matrikkel. Så har man da en del sett regler som da disse dataene skal behandles mot. Og så kan det være noen skjønnsmessige faktorer, for det vil ikke stå for eksempel i matrikkelen om at et bolig er en dårlig vedlikehold, eller har en spesielt høy standard, eller har en særdeles god beliggende. Dette er skjønnsmessige faktorer som må komme inn ved en befaring. Og så blir dette databehandlet, så kommer man fram til en takst. Ja. Bare se litt hvordan man gjør det. Jeg var inne om boliger og fritidseiendommer. Der bruker man såkalt, det kalles for sjablonger, det er sånne verdiene som står i takseringsretningslinjen. Og det er da befaringsmenn som er ute og befare det. Næringsbygg, der skal man bruke en såkalt leieverdi. Og det er en sånn beregnet leieverdi, det er ikke en faktisk leieverdi, men en beregnet leieverdi. Og der er det også befaringsmenn som er ute og befarer det sånn næringsbygget. Kraftlinje, telekommunikasjonsanlegg, oppdrettsanlegg og så videre. Der trenger man befaringsmenn med en spesiell kompetanse, og det finnes jo en del sånne befaringsmenn som har spesialisert seg på å taksere denne type eiendommer. Kraftlinje og telekommunikasjonsanlegg, så er det for så vidt greie regler. Og der er det ikke nødvendig med befaring. Der aksepterer objekteierne at man ikke trenger å ha en befaring, for det er en sånn teknisk beregning. Men de som skal gjøre det må ha en spesiell kompetanse. Ja. Skal vi se litt på taksering av bolig? Det er ofte det som blir mest støy rundt, og det som blir mest fokus på. Det er jo der vi har, de fleste har jo, eller veldig mange har jo en bolig og vil ha et forhold til det. Der bruker man såkalte sjablonger, der man ofte starter med kvadratmeterpris som utgangspunkt. Og at man har gir forskjellige verdier på kjeller, hovedetasje, loft, litt for bygningstyper, garasje og tomt osv. Sånn at man varierer det med plusser eller minuser utifra fordelen. For det er klart at en kjeller vil helt klart få en lavere verdi enn en hovedetasje. Så vil man også ha en områdefaktor. Og det har med det at
Og dette helt i alle det som kan brukes for at man skal treffe så godt som mulig på taksen. Jeg går ut fra det at i Øksne, som de fleste plassene, så er det sånn at boliger i kommunesenteret har en høyeste verdi. Altså, jeg tror det at en lik bolig på Myre og på, det er mulig at jeg tar feil, men en lik, et helt sånt, en bolig som er lik bolig på Myre og på Stø, der vil en bolig på Myre få en høyere verdi med oss selv. Og dermed så vil den også, skal ha også en høyere verdi når den skal takseres på eiendomsskatt. Selv om boligen ellers lik. Jeg kan alltid ta feil, men sånn pleier det å være. Så dermed så setter man en faktor av faktor, sånn at, at for eksempel boligen i sentrum får faktor 1, og så får de andre for eksempel 0,8, 0,5 og så videre. Utifra en beliggenhet, og der man har gjort en beregning på der man vet omsetningsverdiene. Og da kan man bruke informasjon fra forskjellige register om hva boliger er solgt for. Også er det dette med skjønnsmessige forhold som da det som takstmennene skal fange opp, men at man har sagt noe på forhånd at de og de skjønnsmessige faktorene skal ha såpass mye betydning. Og da er det klart beliggenhet, utsikt, solforhold, støy, avstand fra vei, standard, vedlikehold og så videre. Det er en del faktorer som man kan velge og vil ha med det. Så er dette med aldersfaktor. Og der er det litt forskjellig. Noen kommuner har en aldersfaktor, det vil si at et hus som er 10 år vil få en lavere eller lavere verdi enn et hus som er nytt, når de ellers er like stort. Utifra det at man tenker at nye hus har en høy verdi. Det viser seg at det ikke er riktig sånn bestandig, for det kan gå til at hus som er godt vedlikeholdt, der opparbeidet tomt og så videre, og ligger et godt strøk, kan ha en, kanskje en høyere verdi enn et nytt hus. Så noen kommuner går bort ifra å bruke aldersfaktor. De bruker heller dette med standard og vedlikehold som produksjonsfaktor. Men hele tiden skal man ha disse faktorene for å komme fram til en takst som er så nær opp til omsetningsverdien som mulig. Et eksempel hvordan dette gjøres i praksis. Jeg har tatt et eksempel på en enebolig der jeg har sagt at i sjablongene så starter man 8000 kroner per kvadratmeter utgangspunkt. Garasje har 1500 kroner per kvadratmeter, tomt har 50 kroner per kvadratmeter. Og dette her er en bolig i en etasje, 135 kvadratmeter, ganger 8000, altså litt over 1 million vil denne boligen få i takst. Og så vil kjelleren få, der har man satt en faktor på 0,2, verdi 120.000. Tomta er to mål, 100.000. Garasjen er 50 kvadratmeter, 75.000. Og så har man gjort noen skjønnsmessige faktorer. Et eller annet, dette tilfellet har sagt at denne boligen har litt, skal plusse på med 10% på grunn av en eller annen faktor. Og så er det en områdefaktor, det har på dette eksempelet sett 0,8, altså redusert. Det betyr at sannsynligvis dette boligen, en bolig som ligger utenfor det mest attraktive området i kommunen. Så da kommer jeg, med disse her korreksjonene her, så kommer jeg fram til en takst på vel 1,2 millioner. Og så kan da kommunestyret velge et bunnfradrag og bare få illustrere seg sett 200 000. Da kommer man fram til en takst på 1 million. Og det, skjønner, og det er jo lett å regne at med da en promille på 2, så vil det bli litt over 2000 kroner i eiendomsskatt på denne boligen. Men har den vært dobbelt så stor, har den vært 270 kvadratmeter, som jo det finnes boliger som er, så vil jo denne taksen og også eiendomsskatten bli dobbelt så høy. Men det var med 2 promille. Det er klart at øker man til 7, så blir det jo en høyere eiendomsskatt. Da blir det jo ikke 2000, men da blir det jo 7000. Så dette er den måten man gjør. Dette gjøres jo automatisk i et sånt, det finnes jo dataprogrammer som kommunene bruker der man legger med data. Så får man ut verdi og så eiendomsskatt. Ja. Jeg var inne på, sa litt tidligere at det er mulig med en viss lokal tilpasning. Og da er det dette forsiktighetshensynet som kommunene legger seg på. Utifra at man skal være sikker på at man ikke kommer over omsetningsverdien. For da får man en gang en klage, og da er det en feil takst. Og man vet også det at det er forskjellige verdier i en kommune på eiendommer. Og det skal hensyntas i det takstsystemet som kommunen opparbeider. Reduksjonsfaktor har jeg vært innom. Bunnfradrag har jeg også vært innom. Og så er det mulighet til å frita visse områder i kommunen. Det er en litt vanskelig bestemmelse, men det er mulig å frita
enkelte områder. Men da skal man være klar over at fritar man enkelte områder, så fritar man alt. Man kan ikke bare frita boliger, men man må frita alt. Det betyr at kraftlinjer, telelinjer og så videre som kanskje ligger i det området, også blir fritatt for eiendomsskatt. Og det er veldig få kommuner som bruker den bestemmelsen. Og det er heller ikke mulighet i henhold til eiendomsskatteloven å frita enkelte grupper, for eksempel minstepensjonister, som man ønsker å skjerme de for eiendomsskatt. Det er ikke mulig. For eiendomsskatten er da en såkalt objektskatt. Og det er jo det kanskje en av de meste som er mest det som er eiendomsskatten er kritisert for, at en objektskatt, den tar ikke hensyn til forhold ved eier. Om eier er rik eller fattig, syk eller frisk, ikke tatt hensyn til. Det er eiendommen i seg selv som skal, være grunnlag for eiendomsskatt. Så forholdet med eier har ingen betydning. Men tilbake til dette, så det betyr det at selv om det er en minstepensjonist som bor i boligen, så har det ingen betydning for taksen. Det er boligen seg selv. Du kan jo selvfølgelig kommunene ha en annen ordning, at man har en tilskuddsordning der man for eksempel gir tilskudd der man betaler tilbake eiendomsskatten til minstepensjonistene man ønsker det. Men det er en ordning som er utenfor eiendomsskatten og ikke hjemlet i eiendomsskatteloven. Det vil alltid være, helt klart være kostnader med taksering. Jeg skal komme litt tilbake til hva det kan utgjøre for Øksnes. Oppdatering av matrikkel er en betydelig kostnad. Man må ha et dataprogram, og det selvfølgelig er det jo utifra antall eiendommer. Er det mange eiendommer, så blir det selvfølgelig høyere kostnader enn den lavere eiendommer. Så kommer det også litt an på hvordan kommunen organiserer jobben. Bruker man veldig mye konsulenter, så blir det dyrt. Klarer man å bruke en del egne folk, eller ansette folk, så er det en fordel, for da klarer man å få ned kostnader. Så skal vi selvfølgelig det å nevne en del kostnader med det, og så ikke minst så må man bruke en del ressurser på informasjon. For det er utrolig viktig med informasjon i forbindelse med eiendomsskatt. Skal det bli et resultat som de skattyterne skal forstå, så er det kjempeviktig informasjon. Man kan antagelig ikke gi for lite informasjon. Det skal opprettes et eiendomsskattekontor. Det står faktisk i loven. Det er jo rådmessig ansvar å opprette eiendomsskattekontor. Og kommunene velger enten å legge det ved en økonomiavdeling eller på en teknisk avdeling. Der er fordeler og ulemper med bergingsordningen, jeg skal ikke si noe om det. Men KSE, eller KS Eiendomsskattekontoret, lager noen retningslinjer som kommunene kan bruke som retningslinjer for dette eiendomsskattekontoret. Og de vil jo da være sekretariat for taksnemnden. De skal sørge for gjennomføring av takseringen. De skal ha ansvarlig informasjon til skattyteren, og de skal da utskrive eiendomsskatten. Så det er en ganske omfattende arbeid eiendomsskattekontor skal gjøre, spesielt i startfasen. Det blir jo mindre etter hvert. Så litt om fritak. Er det et glass vann eller sånn her? Ja. Jeg tenkte jeg skulle slippe å prate med noen og stille spørsmål, men forløpig kommer, men det kommer antagelig. Takk skal du ha. Ja, så er det to bestemmelser om fritak i eiendomsskatteloven. Den ene er en obligatorisk bestemmelse, som sier det at det er noen statlige eiendommer som skal fritas. Nå tror jeg ikke Øksnes kommune er så heldig at det har en masse statlige eiendommer, så dermed er ikke det så aktuelt. Kirker skal fritas, og da er det jo ikke bare statskirker, men det er alle kirkesamfunn. Det betyr at det er den delen av kirker som brukes til gudstjeneste som skal fritas. Ikke den, for eksempel hvis forkynner noen bor i tilknytning til kirka, så skal ikke det. Så det er en bolig. Men det er selve kirka der foregår kirkelig handling skal fritas. Kommunens eiendom er også fritatt. Men ikke for eksempel andre kommunale rettssubjekter. For eksempel, dere har en boligstiftelse. De er ikke fritatt. Så er det også en bestemmelse om at gårds- og skogsbruk som hvert driver står i loven, er fritatt. Der hvert driver, det er jo et sånt diffust begrep, men de fleste kommuner har strekt dette fritaget ganske langt. Men det gjelder driftsbygning og jorda, men ikke våningshuset. Våningshuset er ikke fritatt. Våningshuset skal inn og skatt.
på lik linje med andre boliger. Så det er de som utdraget de som skal fritas. Og så er det noen som kan fritas. Og der står det eiendom er eid av stiftelse eller institusjon som gagner kommunen, fylke eller staten. Og der har jo kommunestyret muligheten for eksempel å frita eiendommene til Øksnes boligstiftelse hvis de ønsker. Men de skal ikke gjøre det, men de kan gjøre det. Og det kan også være for eksempel private barnehager som er der. Det kan være sånn som er mer aktuelt, for eksempel frivillige organisasjoner, sånn som idrettslag, sanitetsforeninger, velforeninger og så videre. Eiendommene deres pleier kommunene å frita. Historiske eiendommer, der kan kommunen lage en regelverk og si at eiendommer som enten er fredet eller har en annen status, kan fritas helt eller delvis. Der står kommunen fritt. Så kan man også frita nye boliger inntil 20 år. Dette var en bestemmelse som kom inn for mange år siden, der Husbanken krevde at kommunen skulle ha den bestemmelsen at nye boliger skulle frita for å skjerme unge i en etableringsfase. Nå er den obligatoriske bestemmelsene hos Husbanken borte. Og vi ser jo også det at det har endret seg. I dag så er det ikke folk i 20-årene som bygger seg hus, nye hus. Det er godt voksne folk som er som kjøper ned i strandkanten og så har en flott utsiktsleilighet, lettstilt. Mens ungdommen kjøper et eldre hus. Og da vil denne slå ganske feilt ut, fordi det vil være sånn som eldre eller godt voksne som er som bygger med et nytt hus. Bør ikke bli fritatt, men det er de yngre som er i etableringsfase som burde bli fritatt. Men dette har endret seg på 20 år. Og så kom det en nytt bestemmelse som er fra i år, der det står at fritidsboliger kan fritas. Altså, man skriver ut eiendomsskatt for eksempel hele kommunen, men så kan man i etterkant frita hytte, hvis man ønsker det. Det er jo på grunn av det at hytteeieren har drevet en aktiv lovvirksomhet overfor regjeringen og fått det igjennom. Nå vet jeg ikke om det er noen kommuner som hittil har gjort det. Nå er ikke Øksnes noe sånn veldig sånn stor hyttekommune, men det vil jo være en mulighet man kan gjøre. Ja, det er bare spørsmål der og der. Ja, jeg vet at det er kommuner som på en måte er faktisk en veldig sånn fritidsbolig kommune. Og der vet jeg at de begynner å jobbe mot å ta det endelig at de faktisk er en kanskje skapte en fritidsbolig og ikke har på det. Ja. For det er veldig mye tilbøyelser som kommer og har ut. Ja. Så det er en motsatt som kommunene jobber for å få til at man er skal kunne ha råd til å skapte en fritidsbolig. Ja, det vet jeg, men det er ikke lov i dag. Nei, vet jeg. Ja. Så det er jo ganske rett å, det er jo ganske lettvint å beskatte de som uten bygs. Det er jo litt enklere det enn en skattelegg, egne innbyggere. Men på hyttene så har vi med begge der. Skulle du, det var du først og så var det der etter. Ja. Det står jo der at eiendommer som kan fritas, at det er institusjoner som gammel kommunen. Ja. En privat barnehage, i det fallet faller innenfor en institusjon som gammel kommunen. Og du har ikke Montessori-skole her, men vil jeg for eksempel Montessori-skole også være fall inn i denne kategorien som går på en institusjon som gamle kommunen. Vil for eksempel en ASMO-bedrift være en institusjon som gamle? Litt mer som det har du her i Øksnes. Ja, svaret er kan, men det er ikke obligatorisk. Så når det gjelder private barnehager, så må man nok gjøre en konkret vurdering. I det til beste privat barnehage ikke har et økonomisk formål. Altså, absolutt har det. Så er det lettere at den skal bli fritatt enn en barnehage som der eierne tar ut overskudd. Så det blir en konkret vurdering. Så var det der. Ja, jeg bare fortsetter. ASVO, beklager. ASVO er jo, kjenner jeg godt til, det er jo en bedrift som ikke har en økonomisk fordel å utbytte til noen eier. Så en ASVO-bedrift tror jeg nok veldig mange kommuner har fritatt på en årsdag. Ja, vær så god. Det kan bli bare med her. Er det også sånn som gjelder på 10 år hvis de først er vedtatt? Eller kan det endres fra 8 år? Kanskje særlig hvis en eiendom som er fritatt blir solgt? Ja. Hvis en stiftelse selger til den privat, så er det plutselig noe annet. Endres regelverket. For det første, hvis det endrer seg eierforhold og en annen ting, så skal jo det behandles på nytt. Men disse fritatsbestemmer skal utgangspunktet behandles hvert år. Nå er det jo sånn at for de fleste som blir fritatt, så skjer det ikke så mye endringer. Men det skjer jo endringer sånn at det kan komme nye til, og det kan skje som du sier at det kan bli et nytt eierskifte, eller eierskifte i seg selv
skal det egentlig ikke bety noen endringer, men formålet med driften, for eksempel et ASVO-bygning som ASVO har brukt, blir solgt og det blir brukt til et lager eller til en produksjonsbedrift, så har det forandret seg formålet med bygget. Og da er det aktuelt for kommunen å vurdere på nytt. Men som sagt, dette er jo en bestemmelse som der kommunen står ganske fritt hvordan man vil forholde seg til. Så spesielt den der. Ja. Ja. Det er jo alltid noen myter om eiendomsskatt, eller ikke alltid, det er jo noen myter om eiendomsskatt, og det er jo for så vidt litt interessant å se på det. Den ene store myten er at eiendomsskatt er en objektskatt, og den rammer urettferdig og tilfeldig. Det er mulig det. Og for å finne ut av det, så foretok KS fikk gjennomført en forskningsprosjekt der professor Lars-Erik Borge ved NTNU var leder for den undersøkelsen, der man skulle sammenligne ligningsforhold og eiendomsskatt. Altså ligningsforhold, det kom ikke en eier sin, det var kun boliger man så på, eier sitt inntektsforhold og eiendomsskatt. Og resultatet av den undersøkelsen viste at det var sammenheng mellom eiers inntekt, formuesforhold og eiendomsskatt. Og vi som bor ute på, kan jeg si litt landlig til, vi vet jo det at det er jo stort sett de som tjener mest som har de dyreste husene. Det er jo nesten alltid den sammenhengen der. Og så visste den samme undersøkelsen at pensjonister betalte mindre eiendomsskatt enn andre skatteytere. Og minstepensjonister betalte mindre eiendomsskatt enn øvrige pensjonister. Det var jo utifra det at de hadde mindre verdifulle eiendommer, ofte eldre eiendommer. Så der slo den litt i hel den der at den var så urettferdig og tilfeldig. Vær så god. Det er et mulighet for at bønnstyret får tilgang til denne undersøkelsen. Ja. Altså, jeg husker ikke alt det helt detaljert, men i hvert fall var det den konklusjonen i de kommunene som de undersøkte. Det er jo sånne forskningsrapporter som søker jo vanskelig tilgjengelig, for de bruker sånne språk som vi vanlig dødelig ikke alltid forstår, men den kan jeg sende til han Jolare, så kan dere sende videre til deg. Ja. Litt andre om eiendomsskatt. Dobbeltbeskatning. Ja, helt klart. Helt klart. Eiendomsskatt er en dobbeltbeskatning, men så er det sånn at alt er dobbeltbeskatning i dag. Først betaler vi skatt av de pengene vi kommer, og alt vi handler betaler vi moms på. Sånn at det er en dobbeltbeskatning på alt sammen vi gjør i dag. Og her prøvde vi ofte sammenlignet dette med årsavgift på bil og TV-lisensen. Det er omtrent 3000 kroner. Jeg så plutselig at årsavgiften på min bil går ned enn denne grunnen. Men de ligger på ca. 3000 kroner, og det er akkurat omtrent det som en vanlig eiendomsskatt kanskje ligger på en bolig. Og når det gjelder bil, så betaler vi akkurat like mye i årsavgift om vi kjører 5000 km eller 100 000 km. Altså mer å slite mer på veiene, slite mer på infrastruktur. Men ingen synes det er noe negativt. Alle betaler stort sett årsavgift på bil og aksepterer at det er sånn. Det samme med TV-lisensen også. Noen ser, jeg skal ikke si 24 timer i dag, men noen ser veldig mye på TV og bruker den muligheten her veldig mye, og noen bruker den ikke, men vi betaler akkurat det samme. Sånn at, uten at noen synes det er noe uheldig, det er sånn det skal være. Så har jeg laget til noe som jeg kaller for samspill. Og jeg har vært så lenge i kommunesektoren at jeg har sett utviklingen foran det. At i dag har vi en veldig økonomisk ressurssterk stat. Det tror jeg ingen er i tvil om. Vi har betydelig ressurssvak kommune. Og jeg vet jo fra den tiden, i 70-tallet var med på å lage kommunebudsjett, det var bare å fremskride med 2-3% hvert år. Penger kommer fra staten, det gikk helt greit. Men i dag, jeg er rimelig sikker på dere hvert år som sliter dere med budsjettbehandlinger for å få budsjettet i balanse. Og jeg har jobbet så lenge som økonomisjef på Romerne, og jeg vet at det samme har gjentatt seg hvert år. Vi sliter hvert et eneste år for å få balanse i budsjettet. Og så er vi innbyggere blitt mer ressurssterke. Det er heller ikke tvil om. Jeg pleier å illustrere det siste med det at jeg spør folk at Katip ble jo sist servert heimrent i et sosialt selskap. For 20 år siden så var det helt vanlig. I dag så er det slutt med det. Jeg vet ikke om det er på Øksnes som er slutt med det, men de fleste plassene så er det slutt med det, for vi har så god råd nå at vi kjøper heimrent. Og vi kjøper vin og serverer, og ikke lager det selv. Det er på grunn av at vi har fått en økonomisk utvikling.
For 20 år siden så var det uhørt at folk gikk og kjøpte potet i løsvekt. Du skulle kjøpe i sekk, sekkevis. Men i dag er det helt vanlig. Kjøp potet til 25 kroner. Og enda mer. Sånn at, ikke tvil om at vi innbyggere har blitt mye mer ressurssterke de siste årene. Og kommunene har blitt mer ressurssvake, og staten har blitt sterkere. Så hva betyr dette? Og hva er situasjonen? Jo, det vet dere også som politikere, at det stadig kommer pålegg og oppgaver om økonomisk styring gjennom lover og forskrifter og reformer fra staten som kommunene må forholde seg til. Enten de vil eller ikke. Og det har en økonomi, og det er ikke alltid, eller veldig sjelden at det følger nok økonomi med til disse nye oppgavene som kommunene har pålagt. Og så vet ikke minst dere som politikere at deres velgere og innbyggere har krav og forventninger til kommunen, til kommunens tjenester. Så kommunen er den som blir skvisa i denne sammenhengen her. Og så er det noen sånne konsultasjoner mellom KS og staten som stort sett er bare diskusjoner som ikke kommer noe ut av der KS klager hvor elendig det er i kommunesektoren, og staten sier ja, vi hører hva dere sier, og så videre. Så blir det ikke noe mer. Og da har kommunene en mulighet, og det er avgifter og skatter. Når det gjelder formue og inntektsskatt, så har ikke kommunene noen mulighet til staten som bestemmer alt. Kommunen har litt muligheter på avgifter, litt vann og kloakk og renovasjon, men det er selskapsområder, så det skal brukes til det formålet, det kan ikke brukes til andre tjenestetilbud. Så da har man stort sett bare eiendomsskatten igjen som kommunene har å spille på, som betyr noe på, hvis man skal øke inntekten. Selvfølgelig så har kommunen den muligheten med å redusere utgiftene og tilpasse de til virkeligheten. Det er jo en full mulighet. Så skal man bruke mer penger, som ofte kommunene må gjøre, på grunn av det at det kommer en krav enten fra staten eller fra innbyggerne, så må man enten bruke mindre en annen plass eller å finne økte inntekter. Det er helt enkelt i regnestykket. Så litt mer konkret. Jeg har sett litt på eneboliger og prisnivået i Vesterålen. Og det jeg har tatt fram eneboliger, det er på grunn av det at eneboliger alltid, eller boliger, er alltid fokus når det gjelder eiendomsskatt. Og da har jeg brukt det PR-rom som man bruker som statistisk materiale. Da har jeg sett på omsatte eneboliger de tre siste årene. Og Øksnes kommune, så gjennomsnittsprisen er 11.002 per kvadratmeter PR-rom. Det blir litt lavere hvis man bruker bruksareal, for bruksareal er litt annen måte å beregne, på 10% lavere. Men 11.002 har vært gjennomsnittlig pris på boligen som omsatt. Og dette, når jeg sier dette, så er det at her er det noe som vil være et viktig parameter når eller hvis det skal innføres eiendomsskatt, og man skal lage et system med takseringsrettesnitt for boliger, så er dette et utgangspunkt. Sortland ligger på 15.600. Bø 8.001. Og Andøy 9.007. Og Hadsel 13.000. Så det her er jo sikkert ikke så ukjent for dere at sånn er der igjen, og det har litt med sentralitet å gjøre. Så, litt om videre om skattenivå på boliger. Det er selvfølgelig avhengig av taksnivå og ikke minst skattesats. Det finnes en statistikk der man tar utgangspunkt på en bolig på 120 kvadratmeter i kommunesenteret. Og det gjennomsnittlige eiendomsskatt for alle kommuner i 2017 var 3.785. 3.700. I Vesterålskommunene var det 4.003 i Hadsel. Nå har Hadsel en ganske høy promille, dere ser det 6,5 promille der. I Bø var det 2009 med 4 promille. Sortland var det 4.004 med 5,7. Og Andøy var det høyst 6,2, men de har også høyst promille. Nå har Sortland og Andøy de gamle altså, takstene, de har nesten 10 år gamle takster, så har det også litt med det å gjøre. Bø har bare 2 år gamle takster. Men hvis man regner dette om til 2 promille verdier, så ligger den på 1300-1700 kroner per bolig i Vesterålskommunene. 1300-1700 kroner per år per bolig på 120 kvadratmeter. Så dette er også for å illustrere hva nivået kan havne på i Øksnes. Og så er det på næring og verk og bruk. Og det igjen det avhenger jo av taksnivå og skattesats, men næringseiendommer så kan man tenke seg til at man har en kvadratmeterpris som varierer fra 6 til 10 000 kroner. Og da er det jo lett å regne at hvis man har en næringseiendom på 300 kvadratmeter, og du har 10 000 kroner, så vil jo den bli verdsatt til 3 millioner. Stemmer ikke det, Julie, hvis du regner fort i høyet?
3 millioner, og 2 promille vil da være 6000 kroner. Hvis jeg har tatt en null, bommet på en null. Versk og bruk er jo litt mer komplisert. De skal utgangspunktet taksere på lik linje med næringsbruk. Dere har jo en stor bedrift. Kjempebedrift, Biomar. Og jeg har sjekket litt med, Biomar har en fabrikk til på Karmøy. Og så har jeg sjekket litt med på Skretting og litt andre bedrifter, sånn at jeg tror nok det at Biomar, og de skal også foreta en utbygging så vidt det er riktig, at Biomar vil få en takst på 400-500 millioner kroner. La oss se, hvis de fikk en takst på 500 millioner kroner, så ville det bli en inntekt på 1 million kroner per år med 2 promille, og 3,5 millioner kroner med 7 promille per år. Det nest største bedriftene, det nest største skatteobjektet vil nok være Vestlandskraft, med kraftlinje og også bredbånd. Og der utifra det som jeg vet, for det har vært å bistå Bø kommune når de innførte eiendomsskatt for 2 år siden. Og jeg vet hva taksene var der, og så vet jeg i Sortland også. Sånn at der vil de nok, taksen på Vestlandskraft vil nok ligge på, i hvert fall på 300 millioner kroner. Og da kan dere selv regne ut 300 millioner, det vil bli 600 000 kroner i eiendomsskatt med 2 promille. Nå er det litt interessant med Vestlandskraft, der du har tre eiere. To av eierne vet dere har eiendomsskatt, og tre eierne har ikke eiendomsskatt. Sånn at min påstand er jo det at innbyggerne i Øksnes subsidierer innbyggerne i Sortland og Bø. For det er sånn at i et system, sånn som Vestlandskraft, så har de en felles pris på sine linjekostnader. Og innbyggerne, og i den prisen har de lagt inn kostnader med eiendomsskatt til Bø og Sortland. Og der de får noe igjen i form av eiendomsskatt, men Øksnes får ikke noe igjen. Det som også vil være litt mer komplisert med versk og bruk, det vil være at disse bedriftene har noe produksjonsutstyr som skal takseres. Og vi vet jo det at det er mange store fiskeribedrifter i tillegg til Biomar som da vil ha produksjonsutstyr som skal takseres. Det skal jo ha en viss størrelse av produksjonsutstyr for at det skal tas med. Det er ikke sånn at du har en sånn strekkemaskin stående i kjelleren og produserer våtter, så er jo ikke det stort nok til at det skal tas med. Men et klart en produksjonslinje på der man produserer fisk, filet eller andre fiskeprodukter, så er det i fleste fall så stort at det skal medtas i som eiendomsskattegrunnlag. Ja. Litt, dere er sikkert, vi er sikkert et tema om hva er inntektspotensialet i Øksnes kommune. Og igjen så avhengig det kan man skrive ut på om man utskriver eiendomsskatt i hele kommunen eller på deler av kommunen. Og det avhengig litt på det nivået takstnemnda legger seg på. Men jeg har sett litt på andre kommuner i distrikter, hva de ligger på. Og da tror jeg nok det at eiendomsskatten ved 2 promille i Øksnes vil havne på 5-6 millioner. Kanskje litt høyere. Med 7 promille så vil jo da gangen med 3,5 vi på bli ca. 20 millioner. Så det er da det potensialet som finnes der. Jeg har vært litt forsiktig med anslaget. Men det er jo en del faktorer som lokalt bestemte hvor man havner. Så vil det være kostnader. Ikke minst må det koste en oppdatering av trikker. Og så kommer det an på om man skal bruke kommunal taksering eller man bruker formuesgrunnlaget. Kommer det an på hvordan man organiserer arbeidet. Har man sjanse til å bruke noen egne ansatte? Kan man redusere konsulentbruken? Så vil jo det bli lavere kostnader, mener. I 2016, i fjor, så gjorde KS en undersøkelse om kostnader med taksering, og det spriker veldig mye, men litt utifra gjennomsnittstall så må vi regne med at i Øksnes vil noen kostnader bli 2,3 millioner. Jeg tror det nærmere 3 enn 2. Som en engangskostnad. Og så, bare til slutt, et godt råd. Hvis dere har tenkt å innføre eiendomsskatt, så sørg for at de som skal gjøre jobben får skikkelig tid på seg. Dere må minst regne med at de bør ha 1,5 år for å gjøre en god jobb. For vi har sett i de kommunene der man får veldig dårlig tid, så blir det gjort en dårlig jobb. For det er at man blir presset på tid, og man har ikke nok ressurser. Så sørg for at man har god tid, og gjerne ha vetet 1,5 år før det skal innføres.
og at det da blir satt av ressurser til det, så, man, så det blir gjort en skikkelig jobb. For dette er viktig, dette vil folk følge med. Og da er det viktig at de som gjør jobben får anledning til å gjøre en så god jobb som mulig. Og så, som jeg sa flere ganger, bruk gode ressurser på å informere. Man aldri informerer for mye om det som skal skje, for dette er folk opptatt av. Da, ordfører, er jeg ferdig, og du kan nok høre løs på spørsmål. Hvis dere. Der er det et ja, flere. Ja, det er bunnfattig på sykehuseiendom og bolig har samlet. Ja. Ja. Det er for så vidt et av de som KS har ønsket endringer på. Og det er ikke bunnfattig på hvert fall. Nei. Så var det et spørsmål bak der. Jeg ser at i 16 så var det 78 av de 365 kommuner som kun hadde en omskap på hvert fall bruk. Ja. Vet du om salen om det, hva vil være argumentasjonen for det? Nei, ja. Altså de kommunene som kun har eiendomsskatt på verkskommunen, det er hovedsakelig som kraftkommuner som har eiendomsskatt fra kraftverk. Så de skikkelig rike kommuner. Vi har jo noen krøsuskommuner i landet. Og det er de som ofte har eiendomsskatt på verk og bruk. Det er da de, for det første de som har store inntekter fra kraftverk. Og i Nordland så er det typiske Sørfold, den mest typiske krøsuskommunen. Pluss at vi har det sånn i landføringskommunene for oljevirksomhet som har store oljeinstallasjoner. I for eksempel Hammerfest, Aukra, Tysnes og så videre, Tysvær og så videre. Det er de kommunene som kan se, har så store inntekter fra det som er verk og brukene, at de ikke trenger å innføre eiendomsskatt i resten av kommunen. Og ofte er det sånn at verk og brukene de eier uten bygseiere. Så det er jo alltid lettere å skrive eiendomsskatt på noen uten bygseiere enn kommunens egne innbyggere. Skal du se hva som var der, ja. Det er veldig interessant. Jeg har hørt en noen ganger før. Jeg tenker på det her med kommunale avgifter. Har du noen plansje som viser hva de forskjellige Vestlandskommuner har i kommunale avgifter? Det er jo en liten skatt i det også. Men har du noen? Nei. Men jeg tror Jolara har det. Du tror også hva det på den siden. Jeg tar her da. Vær så god. Fylkesmannen har jo rasslet litt med sablene når det gjelder skjønnsmidler og kommunenes muligheter til å utnytte handlingsrommet sitt. Vil de legge ned sablene, eller kan man forvente at de vil stramme inn på skjønnsmidler til kommuner som ikke har eiendomsskatt? Ja, litt interessant. Altså, fylkesmannen mottar jo sine ordre fra regjeringen, arbeidsordre. Og den regjeringen har i dag, er ikke akkurat sånn direkte de som er som, kan jeg si, som arbeider veldig mye for eiendomsskatt. Så jeg tror ikke fylkesmenn nå har fått så store klare direktiv om at de må si til kommunene at dere må bruke alt dere har inntektspotensial, hvis ikke så straffer dere med skjønnsmidler. Men det var interessant, da var rådmann Nibestad, for det var Svein Ludvigsen fylkesmann. Og da var det da i borgerregjeringen Svein Ludvigsen som god høyremann, han sa at nå må kommunene skrive til eiendomsskatt. For å bruke inntektspotensialet helt, så trekker dere på skjønnsmidler. For i Troms hadde de mye mer skjønnsmidler enn i Nordland, så han hadde litt makt der. Men jeg tror ikke det kom, det ble satt på spissen at det skjedde. Nå er det jo Nordland søker han lite skjønnsmidler. Det stemmer ikke det, Jolare. Så han har ikke så mye å spille på fylkesmannen lenger som de hadde før. Men jeg tror ikke de har brukt det. De har bare sagt det sånn. Det var flere spørsmål. Nei. Ja. Det er vel kanskje en liten kommentar, så skal jeg være veldig forsiktig. Jeg skal ta litt en anmodning og sa at vi skal ikke gjøre dette til en debatt. Men det var bare en liten kommentar til det du sa om konkurranselementet i dette mellom kommuner, de som ikke har eiendomsskatt og de som har eiendomsskatt. Og når man snakker om tjenesteproduksjon, så tenker jo de fleste på barnehage, skole, eldreomsorg og helse. De fleste er jo innforstått at man må ha en bra kvalitet på dette. Men hvis vi går til Bodø for eksempel, der har vi gode store diskusjoner om eiendomsskatt, og så vet man jo at i sin tid som ble oppført et kulturhus med milliarder og sånt, det er jo også type ting som på en måte skal finansieres. Så jeg vil bare si at man må nevne, det er ikke bare den typiske tjenesteproduksjonen som blir finansiert med eiendomsskatt. Det blir jo ekstravaganser av det vi ser i Bodø for eksempel det vi gjorde der. Det var bare en liten kommentar, og jeg synes
For det var jo jeg, jeg vil jo tro at du har sett deg før at dette skal være objektiv fremstilling som du også har. Men jeg tror det er viktig å kommunisere også sånne ting, at det er ikke veldig tradisjonelt det som folk oppfattes som tjenesteproduksjon skal finansiere. Det er ting også. Prøver også. Nei, det var konkurranssituasjonen er litt, litt sånn interessant. Jeg har, da jeg var økonomisjef i Sortland, så var, husker jeg at det var én bedrift som skulle etablere seg på Sortland som var opptatt av eiendomsskatt. Og de hadde alternativ å etablere seg i en annen kommune som ikke hadde eiendomsskatt. Og de fikk jo en del informasjon vi kunne gi dem om det. Det endte jo med at den bedriften ble etablert i Sortland. Du kan jo se at den alternative kommunen de har tenkt å etablere seg innførte eiendomsskatt to år etterpå. Og i en sånn konkurranssituasjon så kan man jo se det sånn at, at for eksempel fiskeribedriften, som dere er veldig avhengig av, så har de jo eiendomsskatt hele veien fra, fra ytterst i Lofoten til Norsk på Senja. Så bedriften har ikke mange muligheter å flytte, flytte på seg. Man flytter lønningen til eiendomsskatt, men det er en ugunstig lokalisering for til fiske. Så. Men så er det også mulighet hvis kommunene ønsker det at man skal bruke eiendomsskatten til et bestemt formål. Det er jo fullt mulig. Nå skal vi bygge, nå skal vi beholde skolestrukturen for eksempel, og det koster så og så mye. Og det innfører vi eiendomsskatt, og det kan hende at kan hende at dette er en måte å selge det på, hvis man ønsker det. Det er fullt mulig at man gjør det. Har du et eksempel, eller er det noe som har gjort å høre meg på sagt, for eksempel, at vi skal bruke midlene til for eksempel skole og forholde seg til det, så man ser at de øremerke midlene har vært øremerke av skolen før år fremover, eller har man noe erfaring på hvordan dette må se? Jeg vet at Salang kommune, når de innførte eiendomsskatt samtidig som Ibestad, så var begrunnelsen at de skulle bygge, måtte bygge en ny skole. Og de skulle finansiere den skolen og bruke eiendomsskatten til å finansiere den skolen. Og det er lett å regne hvor mye de får inn eiendomsskatt og hvor mye skolen koster i kapitalkostnader. Så skolen er jo kommet der, så den får du kostnader på. Mens eiendomsskatten kunne de jo fjerne. Geir? Okay. Den frivilligheten som kommunene har hatt, som er veldig laget i forhold til eiendomsskatt, vil den vedvare? Hvordan ser KS på dette? Vil det vil ikke være diskusjoner om at skattesystemet skal kunne omlegges, og at kanskje blir det forbudt noe så lenge på eiendomsskatten? Er det noe? Jeg vil med at det var noe som var betalt for 2-3 år siden, som er utredning. Er det noe som bør se for dere? Det er offisiell KS-politikk at det skal være frivillighet i forhold. Ja, det er helt klart at det er KS en helt klare linje at det skal være frivillig, og at det skal være kommunal eiendomsskatt. Bare litt dette med frivillighet. Det som vi har sett de siste årene, det er at kommunene har klart å redusere eiendomsskatten, og til og med noen kommuner har klart å fjerne eiendomsskatten, og det synes jeg er veldig bra det. For da er det en reell valgmulighet. Tidligere var det sånn, hadde du innført eiendomsskatt, så kom du ikke ut av det, men det har vært i de siste årene kommunene, mange har klart redusert det. Og det er selvfølgelig vanskelig å fjerne det man først har fått det, men det er bra. Men til det som det andre spurte oss, er jo trusselen selvfølgelig at det blir statlig eiendomsskatt. Og da får kommunene ingen styring med det. Det er jo ett politisk parti som har gått inn for en statlig eiendomsskatt. Men hittil så har Oslo vært garantisten mot at det skulle bli en statlig eiendomsskatt. Så lenge Oslo ikke hadde eiendomsskatt, som var så stort område, så ville det være vanskelig for staten da, å innføre en statlig eiendomsskatt. Men Johan Oslo også innførte eiendomsskatt, så nå er den garantisen borte. Men jeg vet jo det at, sånn, at byråkraterne i Finansdepartementet, de vil helt klart ha en statlig eiendomsskatt. For å si det sånn, så nå er litt flåsel, så mener jo byråkraterne i Finansdepartementet at penger til kommunene som ikke går inn i inntektssystemet, er penger på avveien. For da kan ikke de styre pengene. Litt flåsel, men ok. Så det var vel flere. Nei.